Hei du, og velkommen til Jørgen Mekke Musikk. Jeg tenkte å snakke med dere om en ting. Fordi, som dere ser, eller jeg vet ikke om dere ser det. Jeg kan ikke vite hva dere ser, men jeg har ikke lagt ut video på en måned. Og det er jo litt dumt. Fordi jeg skal prøve å lage videoer så ofte som mulig. Men jeg har rett og slett hatt sommerferie, og da vet man aldri helt hva som skjer. Jeg og Christian har laget en video, og den heter Gjett tonen. Gjett tonen. Den kommer til skolestart. Til skolestart. Da begynner jeg å lage masse videoer igjen. Eller masse videoer igjen. Jeg begynner skikkelig. For jeg har ikke hatt noe skikkelig. Det dere ser meg på nå er faktisk et helt nytt kamera. Og jeg har kjøpt helt nye lys. Som er der og der. Og så har jeg vel ikke... Jo, jeg har kjøpt stativ. Men det ser jo ikke dere. Men dere ser kanskje annerledes kvalitet. Og så lys. Men kommer ikke noe video før skolestart. Bortsett fra den her da. Men jeg bare synes det var så dumt at jeg ikke hadde lagd noen videoer. Og... dere vet hvorfor nå. Så jeg vet ikke om dere har lagt merke til det eller ikke, men det kommer videoer. Det kommer videoer. Nummer to. Jeg lurte egentlig på hva slags videoer vil dere se? For jeg er jo en liten gutt, og jeg vet jo ikke hva slags video du og dere vil se. Hvis det er noen... der da. Så skriv i kommentarfeltet hva slags video dere vil se, og kommenter i kommentarfeltet hva slags videoer dere vil at jeg skal lage, som dere kan se på, og som dere kan kose dere med. Har dere lyst til å ha litt sånn tutorials og sånn på FL Studio, eller har dere bare lyst på sånne gøye greier, noen som jeg driver med Christian, med masse rare utfordringer og sånn. Det viktigste når du skriver en kommentar på hva slags video det skal være, er at det handler om musikk. Fordi kanalen heter jo Jørgen Mekke Musikk, så da burde det handle om musikk, ikke sant? Og det skal jeg også prøve. Jeg kan også se at oppi de vinduene der så kan du se lyset. Og det er litt gøy da. Er det noe mer jeg skal si da? Jeg tror jeg har bablet litt sånn der rart nå. Men nå, dere vet i hvert fall, jeg har kjøpt kamera, lys. Så nå er alt utstyr på plass. Jeg har egentlig en bra mikrofon. Jeg har ikke brukt den så mye, men jeg skal begynne å bruke den nå. Jeg bruker den ikke nå, men jeg skal begynne å bruke den. Da er det vel egentlig ikke noe mer å si. Åh! Og jeg har lagd en siste ting som er nytt. Som jeg har lagd. Og det får dere se når jeg avslutter videoen. Og da kan dere gjette hva det er. Så jeg bare sier, husk å abonner, like og kommenter. Husk å kommentere hva jeg skal lage. Så lenge det har noe med musikk å gjøre. Så får du se det siste jeg har laget nå. Musikk.